1. desember er du invitert på et unikt arrangement. Der ønsker vi å vise deg noe av det råeste som skjer på innovasjon i Norge i dag. 100 produkter er tatt fra idé til virkelighet på ett år og selges i 70 land. Nå er vi i gang med å utvikle 89 nye. Vi ønsker å ta pusten fra deg og vise et selskap som du ikke trodde kunne eksistere i Norge i dag. Dette kan du ikke gå glipp av. Vi ses 1. desember.